Det var ikke meg. Jeg var der sånn typ fem, ass. Hva har dere til oss nå, Asbjørn Hansen og Christian Ervik? Nei, det viser at det er bein fra en østlending, dette her. Ja, utrolig nok er det noen som har slått ned, dratt til trynet ved et kjern rett utenfor huset i et byggefelt. Det var store styrker på vei som ville sende meg til Valhall. Til Valhall! Var ikke det dette du sa, Drevland? Ja, nå trenger du faktisk ikke å ro deg ned, Lillehagen. For du er rett. Det var det jeg sa. At den som måtte ha blitt slått ned, var selvfølgelig dratt til trynet. Det som er tydelig for meg, det er at jeg ikke er trent nok på fakka slike kriminelle. Jeg skulle ta og roe meg helt ned, men hvor er Randi nå da? Ser ut som at Olaug Bollestad er også borte. Helt ærlig, ass. Jeg har ikke drept noen. Men jeg i skiskyting elsker jeg å gedde blinkene rett ned. Kanskje dratt til trynet er blitt drept ved hjelp av et sårør. Her i verdens minste kommentatorboks ser vi at det er et krøllete vesen. Det er Olaug Bollestad som også ligger her. Ikke bare dra til trynet. Jeg har drept folk med machete. Machete? Men jeg er ikke skyldig i denne saken. Med denne utrolig med ganske få opplev. Jeg prøver å konsentrere meg om skidåkning. Så skal ni drive og chatte om mitt parlik. Spiller ni i korps? Her er det snakk om a korps. I'm trying to find the button for the light. Nei, er det du som skrur av lyset nå da, Mr. Bean? Det var ikke nok med farmenkåret, nei. Er det en ledning her? Nei, det er noe merkelig med et tjern utenfor et hus. Jeg som er feltprest, jeg må prøve å bisette og begrave. Det blir vel å bisette drottiltrinne. Så blir det vel å begrave den andre. Det viser seg at det er bare drottiltrinne som er gått av dagen. Det hadde vel vært en gravferd om Kristelig Folkeparti skulle beslutte dette. På høyre side har vi fengselet der den skyldige skal inn i. Selv om Turi Beate ikke stoler på meg, så har jeg ikke gjort... Nei, det er ikke jeg som står bak. For jeg er så opptatt med å vattne potteplanter og etter skåns. Julenissen er her. Hvis det er noen som skal oppsummere det hele, så er det I som skal gjøre det. Er det noen I kan leke med? For å se enda mer attraktiv ut. For det første var det dratt til trynet som ble drept. Men det var kanskje ikke så rart, når han ikke ser like bra ut som meg. Vi kan ta litt til ære for dratt til trynet likevel. Den andre som var i livsfare var Olaug Bollestad. Men bossen på hotellet kan opplyse at Bollestad er i live. Og så har vi Bollestad-latteren.
Nå snakker jeg ikke om morden på hotellet, men den ekte skyldige. Hun som parterapi-Morten klikket på ved navn Randi, står bak dette. Alexis Munthe ønsker riktig god jul. Ho, ho, ho! Er noen fine pakker, eller?